hjertelig velkommen hit til Litteraturhuset i Oslo i dag, og til seminaret «En frisk hjerne gjennom hele livet». Det er veldig viktig at vi tar vare på hjernen vår. Det er det viktigste organet vi har i kroppen, og den er helt uerstattelig. Vi som arrangerer her i dag er Hjernerådet, der hvor jeg, Aud Kvalbein, er daglig leder, og... For Life Brain. Og mitt navn er Isabel Budin Jøsne. Jeg representerer Life Brain-prosjektet, og er også seniorrådgiver ved Folkehelseinstituttet. Og da skal vi fortelle litt mer om arrangørene. Hjernerådet er altså en paraplyorganisasjon for hjernemiljøene her i Norge, både brukermiljø og brukerorganisasjoner og fagmiljø. Og vi arbeider for å spre informasjon om hjernen og hjernehelse til befolkningen, og så, samtidig så vil vi gjerne ha mer offentlig fokus på at 30% av oss får en skade eller sykdom i hjernen og nervesystemet i løpet av livet, og det er ganske mange. Så vi ønsker da at hjernesaken skal komme høyere opp på den politiske dagsordenen, og så vil vi at politikerne skal legge større vekt på både forebygging, hjerneforskning og behandling, og at det blir tatt større tak der. Hjernerådet er altså en paraply. Vi har 53 medlemmer, det er 23 brukerorganisasjoner og 30 medlemmer fra fagmiljøene. Life Brain er et forskningsprosjekt finansiert av EU over 5 år. Prosjektet startet i fjor. Vi samler gjerne forskere fra 8 europeiske land, og noen av de står i gangen der, for de har ikke fått plass. Og vi har også norske forskere, selvsagt, med i prosjektet. Og hensikten med Life Brain er å forske på risikofaktorer for sånn som kan påvirke hjernehelse over livsløpet. Så det er mye grunnforskning, men også prøve å ha en forståelse over hva som påvirker hjernen, både positivt og negativt. Ja, det er mange som har kommet hit til litteraturhus i dag, og det er helt fullt, og det er varmt ute. Så vi har liksom et lite problem. Skal vi lukke vinduene for å ta støyen ute, eller skal vi ha vinduene oppe for å få litt luft? Så nå har de prøvd å lage en sånn liten mellomting mellom dette, så får vi håpe det går. Men det er jo hyggelig med dette pene været da. Det har vært mange interesserte. Jeg var inne på Facebook-siden til Hjernerådet i dag tidlig, og det var over 3600 interesserte, og det er veldig mange som har spurt om vi kunne streame, og det gjør vi da også. Så hjertelig velkommen også til de som er i Kverneland på den andre siden av gangen, her på Litteraturhuset, men også til dere som sitter og hører på utover landet. Velkommen til alle sammen. Så hovedhensikten med møtet i dag, det er egentlig å formidle det som er nytt i hjerneforskningen, og så spesielt det som gjøres i Life Brain-prosjektet, men også diskutere hvordan man kan ta vare på hjernen sin over hele livsløpet, så kanskje vi har noen gode tips til dere også. Og vi kommer til å ha 3 foredragsholdere. De 2 første kommer til å presentere på norsk, og så har vi en foredragsholder fra University of Oxford som kommer til å presentere på engelsk. Og det evalueringsskjema som dere har funnet på stolene deres gjelder for presentasjonen på engelsk, så den siste presentasjonen. Og vi kommer til å sørge for å ha litt tid for spørsmål mellom plass og presentasjonene, men også på slutten av møtet. Og vi regner med å bli ferdig ca. 8:30, litt avhengig av dere, om dere har mange spørsmål eller ikke. Og da skal vi slippe til den første innlederen vår, og vi er kjempeheldige som har fått en meget travel dame på besøk. Hun er statssekretær i helse- og omsorgsdepartementet hos helseministeren, og heter Anne-Grete Erlandsen. Det er en meget driftig dame. Jeg pleier å kalle henne for hjernehelsestrategiens mor. Dere vet kanskje det at her i Norge så la helseministeren fram desember i fjor landets første hjernehelsestrategi, som også er Europas første. Og denne damen her har vært en drivende kraft for å få det til. Vær så god, Anne-Grete Erlandsen. Tusen takk for hyggelig introduksjon, Aud. Jeg kan godt ta på meg å være mor, men det er jo noe som alle vet, at alle vet hvem mor er, men jeg er ikke helt sikker på hvem som har ansvar for farskapet. Så det tror jeg mange kan ta. Sånn er det jo bare. Og tusen takk for å få muligheten til å komme hit og til å snakke om nasjonal hjernehelsestrategi.
Og som Aud Kvalbein sier, så vi veldig stolt av å være det første landet i Europa som legger frem en egen hjernehelsestrategi. Jammen, jeg begynte å lure på, kanskje jeg først i verden for den saks skyld, altså det vet ikke jeg. Men hvorfor? Hvorfor en nasjonal hjernehelsestrategi? Hvorfor det? Jo, hjernen jo egentlig helt utrolig. Dere har den med. Den med overalt. Med på jobb og i fritid. Den hjelper deg å gjøre jobben. Og den hjelper deg å holde styr på kroppen. Og den hjelper deg til å leve. Den smartere enn den smarteste mobiltelefonen. Og den smarte mobiltelefonen vi går rundt med, den jo mye smartere enn den teknologien som landet på månen for noen år siden. Når hjernen blir rammet av sykdom eller skader, kan det få store konsekvenser for den som rammes, og for de som omkring. Det kan bli vanskelig å gjøre jobben, det kan bli vanskelig å holde styr på kroppen, og det gjør livet annerledes, og det kan gjøre livet kortere. Dette bakgrunnen for at vi la frem en nasjonal hjernehelsestrategi i desember i fjor. Og strategien handler om hvordan vi best kan utrede og behandle hjernesykdommer, hvordan vi best kan hjelpe pasienter og pårørende med å mestre sykdommen, og hvordan vi best kan forebygge sykdom og skader, som jo tema for dette møtet. Dette det vi driver med i min jobb. Vi produserer papir. Dette i alt 10 stortingsmeldinger som vi har hatt fingrene borti. Dette handler om, som står øverst her, at hjernehelsestrategien må jo også vise den helheten vi en del av. Og vi opptatt av det vi som har som politisk prosjekt. Vi vil skape pasientens helsetjeneste. Der brukere og pasienter hovedpersonene, og det deres behov som skal være styrende for hvordan vi har utviklet helsetjenestene. Derfor er pasientens perspektiv grunnleggende i de store sakene vi legger frem, og for eksempel i de 10 stortingsmeldingene vi ser bilder av her. Og så har vi lagt frem flere strategier og flere planer som skal bedre tjenestene for mange av de pasientgruppene som kan favnes under den paraplyen som Aud Kvalbein beskriver at Hjernerådet også passer på. Vi har lagt frem en demensplan. Vi har lagt frem en opptrappingsplan for habilitering og rehabilitering. Vi har lagt frem en strategi for psykisk helse. Og vi skal legge frem en opptrappingsplan for barn og unges psykiske helse. Hjernehelsestrategien supplerer egentlig og bygger opp under de planene og strategiene som allerede lagt frem. Og dere kan ta det med ro, jeg skal ikke gå gjennom de nå. Men det var denne strategien. Det et nytt begrep. Hjernehelse. Og det jo mange morsomme måter å vri litt på ordet hjernehelse. Kan ta både med og uten E. Hjernehelse, og det mye artig vi kan lage ut av det. Men det et nytt begrep i norsk sammenheng, og vi jobber faktisk for vi også å få det på plass, fordi vi vet at hjernesykdommer rammer veldig mange. Vi har bedt Helsedirektoratet om å lage en oversikt over hvordan statusen for hjernehelse i Norge. Den kom i 2017. Og den ga kunnskap om omfang og om utfordringer. Og hjernehelse, det omfatter alt fra å bevare og utvikle den friske hjernen, til hjernesykdom og skader, neurologiske, psykiatriske sykdommer og tilstander, og det folkesykdommer, og det sjeldne tilstander på en gang. Hjernehelse handler om helse. Den handler veldig mye om hvordan vi mestrer det vi står i. Livskvalitet. Og god hjernehelse skapes på alle de arenaene hvor vi lever våre liv, hjemme, på skolen, i arbeidslivet og i fritida. Det går an å lære mer om hvordan vi skal mestre livet og ha en mest mulig livskvalitet om vi får en hjernesykdom. Jeg mener tjenesten blir best hvis vi tar utgangspunkt i pasientenes eget mål for godt liv. I dag det hva viktig for deg i dagen? Det høres ut som en puss i dag. Men det en utrolig viktig dag hvor helsepersonell skal bli minnet på at de må spørre pasienten om hva det som viktig for deg. For veldig ofte så mener fagfolk, og jeg for så vidt en slags fagperson siden jeg også sykepleier, så mener vi hva best for deg. Vi liksom best for deg, vet du. Ja.
Men folk lever ikke livet sitt i helsetjenesten, de lever livet sitt i livet sitt. Og innimellom så de besøker helsetjenesten. Hjernehelse som begrep gir nye perspektiver på dette området. Både omfang, utfordringer og hvordan vi kan forebygge hjernesykdommer. Det har jo vært delt opp, som dere hørte jeg sa, neurologi, psykiatri, demens, liksom, hva er hva i dette? Men vi tror at det lurt å samle kraften rundt begrepet hjernesykdommer. Vi tror det mye å vinne på forebygging, behandling, oppfølging og rehabiliteringssiden. Hjernehelsestrategien var meningen å løfte blikket. Det en sånn strategi opp dit. Helhetlig perspektiv på hjernehelse. Og det handler om å gjøre retningsvalg for videre innsats. Og vi har fått innspill både fra fagmiljøer og brukere underveis, og det deres behov som skal være styrende for utviklingen av dette feltet. Strategien har 4 mål. God hjernehelse hele livet, forebygging og livskvalitet. Både friske hjerner og hjerner som rammet av sykdom og skade kan utvikles og holdes ved like. Og strategien skal øke kunnskapen i befolkningen om hva som viktig for god hjernehelse fra svangerskap til død. Derfor er jo dette vi møter viktig i den sammenhengen. Det andre målet en mer brukerorientert helse- og omsorgstjeneste og bedre ivaretagelse av pårørende. Pasienter og pårørende en viktig ressurs, og deres erfaringer skal brukes aktivt for å forbedre tjenestene. Pasienter har kunnskap om egen sykdom, de driver egen trening, bidrar til egen behandling, blir trygge, og de sparer faktisk helsetjenesten for mye hvis de gjør mye jobb. Og de pårørende, som en pårørende jeg ofte møter, for hun leder av pårørende i Alliansen, sier, de pårørende har lovet meg at de skal være mer på og mindre rørende i fremtiden. Så for å si det sånn, når vi løfter sånne ting som vi gjør nå, så det ikke for at vi politikere skal få mer fred. Vi kommer til å få mer bråk, og det har vi bruk for å løfte dette feltet. Det tredje målet gode forløp. Fra man begynner å lure på, det noe galt? Fra symptom til diagnose, behandling, habilitering og rehabilitering. Og der hjernesykter om hjerneskader har spesielle behov for tilpassede forløp og trygge overganger. Det fjerde målet god kunnskap og kvalitet gjennom forskning og innovasjon. Og det ofte trøsten til noen hvis de blir rammet av en hjernesykdom. Bare noen andre ikke opplever det jeg opplever. Kanskje vi kan finne en forskningsnøkkel som kan gjøre at behandlingen plutselig får et mirakel av et resultat. Det kan jo skje. Det vet vi ikke. Derfor det viktig at forskning en del av veien for å gi bedre og tryggere tjenester i fremtiden. God kvalitet i forskning. Den skal være nyttig, og resultatene skal nyttiggjøres. Den skal være nyttig både for de som forsker, de som jobber i tjenesten, men vi har et krav om at de som pasienter og brukere skal være med i all forskning, så at de kan være med og rette inn blikket på at forskerne forsker på det de synes viktig, de som har skoene på. Vi har videreført og styrket en etablering av en senterordning. Og hva nå det? De som driver med forskning, de får gode følelser for det. Vi andre vi kan få vite at det en senterordning hvor vi har sørget for 20 millioner kroner til et senter som skal forske på alvorlige sykdommer som rammer sentralnervesystemet, sånn som ALS, MS og demens. Og i tillegg forskningsrådet styrket med 5 millioner kroner. Mestre hele livet og leve med en hjernesykdom. Her et bilde av en som jeg ofte siterer. Sara Riggare, hun forsker, og så har hun Parkinson. Hun sier at jeg i kontakt med helsetjenesten 2,5 timer i året, for da jeg på sykehuset til kontroll. De andre halvtimene i året jeg alene med meg selv. Det hennes liv. Mange hjernesykdommer og lidelser nettopp kroniske, og derfor det viktig at folk klarer å mestre det livet de står i. Så vi har tatt grep for å sørge for at pasienter har mulighet til å bo hjemme lenger, tilpasse tjenesten ut fra pasientens behov og hvordan de fungerer. Vi vet at det mye teknologi som kan hjelpe folk med å klare seg hjemme, og det viktig. Det jo ikke sikkert at en som Sara Riggare i fremtiden må reise til neurologen. Kanskje hun kan snakke med neurologen med å være hjemme, bruke Skype-løsninger eller andre ting.
Og vi vet at pasienter i større grad føler mestring ved å kunne undersøke og vite noe om seg selv og sin egen tilstand. Så opplæring og kompetanse i å mestre eget liv er viktig for pasienter med hjernesykdom, men også er det igjen viktig at de som er omkring dem, helsepersonell, erkjenner at det er pasienten som er eksperten på sitt eget liv. Parkinson-nett. Hva i all verden driver jeg med nå? Hvorfor plukker jeg ut én sykdom når jeg snakker om hjernehelse? Det er fordi det er en modell for oss. Vi har nemlig vært i Nederland. Dette er bildet av Bas Blom. Han er professor i neurologi og er ekspert på Parkinson. Han har laget et system for Parkinson-pasienter som vi har begynt å prøve ut i Norge. Og hvis det er en lur måte å gjøre det på, så kan det brukes på mange andre områder også. Så for å si det sånn som jeg pleier å si, jeg som er fra Hedmarken, det beste i verden er stært. Så vi har vært stært, og de har vært med og hjulpet oss til å gjøre Nederland brukbart også i Norge. Hva er dette med det nettet da? Jo, det er et samarbeidssystem, et nettverk for pasienter og pårørende og for helsepersonell. Det er et fagmiljø, et nettverk, altså en slags World Wide Web på en måte, for de som kan dette. Og så sørger vi for at helsepersonell kan nettopp Parkinson. I en kommune på 10 000 innbyggere er det sjelden de har en person med hjerneslag. Det betyr at det er altså ikke ofte en kommune har mulighet til å klare å lage kompetanse om det. Parkinson er enda sjeldnere. Derfor tror vi det er lurt å gjøre som vi har gjort i Nederland. Håper å si ikke øremerke, men sette flagg på de som kan noe om Parkinson. For det er en viktig kunnskap å kunne. Og samtidig så sørger vi for at pasienter og pårørende også er i samme nettverk og lærer av hverandre. Og kobler vi de to nettverkene sammen, så får vi en eksplosiv kraft for å få en bedre tilpassing av både behandling, trening og hvordan man mestrer livet med Parkinsons sykdom. Det er sånn at noen Parkinson-pasienter, dere vet sikkert at en Parkinson-pasient er sånn, den klassiske er noen som står og stabber og ikke kommer av gårde, som gjerne er litt sånn sammenkrøllet. Hvis noen av dem i Nederland, og det er sånn, de går jo på skøyter, jeg så bilder av en pasient som sa at hvis jeg går med skøyteskritt, så klarer jeg å gå helt vanlig. En annen har tegnet en imaginær tredimensional trapp på gulvet, og når han tror han går i trapp, så går han helt vanlig. Så det gjelder å finne sånne nøkler som gjør at folk kan leve bedre med slik sykdom. Så dette er bare et eksempel på hvordan vi kan jobbe på en måte og overføre det forhåpentligvis til andre kroniske tilstander. En strategi er papir. Men derfor så ble vi med en gang vi la frem strategien, og vi hadde knapt nok rukket å fortelle hvor stolt vi var av den, så fikk vi spørsmål, ja, og hva så da? Hva har dere tenkt å gjøre etterpå? Og da er det viktig for oss at vi faktisk har allerede nå gitt Helsedirektoratet i oppdrag å lage en samlet plan for å følge opp hjernehelsestrategien. Og de tenker seg i Helsedirektoratet å klare å lage en plan som er ferdig i november i år. Og for de som vet hvordan sånne arbeider går, så tror jeg at de er egentlig litt imponert over hvor fort det går. Det er faktisk litt vind i luggen på dette. Og da skal vi selvfølgelig allikevel ha involvering av både brukerorganisasjoner, profesjoner, profesjonsorganisasjoner og hele tjenesteapparatet. Så vi skal ha med oss både sykehusene, helseregionene, kommunene, sentralforbundet og hjernerådet og pasientorganisasjoner og så videre. Så det blir ikke noe hvileskjær for hjernerådet heller. Så jeg er veldig glad for at hjernerådet sørger for å holde denne aktiviteten oppe. Vi har vært med å sørge for at hjernerådet finnes. Og igjen så er det sånn at vi hadde hatt det enklere som politikere uten dem, men vi har fortjent at de hele tiden holder fokus på dette. Og tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk til Anne-Grete Erlandsen, og merk dere navnet. Da skal vi få høre fra Kristine Beate Valhovd. Hun er professor i kognitiv neuropsykologi
ved Psykologisk institutt ved Universitetet i Oslo, og så leder hun LifeBrain-prosjektet her i Norge. Kognisjon er en fellesbetegnelse for en rekke prosesser i hjernen, oppmerksomhet, hukommelse, tolkning, problemløsning osv. Og gjennom forskningen sin så har Kristine Beate Wallhovd hatt som mål å bidra til å forstå mekanismene bak endringer i hjerne og kognisjon. Det er ganske spennende, og i dag vil hun snakke om hvordan vi kan ta vare på hjernen vår, ikke bare når vi er eldre, for det snakkes det litt om, men også mens vi er unge. Så vær så god, Kristine Beate Wallhovd. Så fantastisk hyggelig at så mange hadde lyst til å komme. Ja, som sagt her så forsker jeg på hvordan hjernen forandrer seg, og det gjør den gjennom hele livet. Og det jeg skal snakke om her er hvilke forandringer og hva er konsekvensene av dem, og kan vi selv påvirke dem? Så kan vi si, hvordan forsker vi på hjernen gjennom livet? I den gruppen som jeg er med på å lede, som heter Center for Lifespan Changes in Brain and Cognition, så følger vi mer enn 1000 personer, som er sånn grovt sett mellom 0 og 100 år. Og da bruker vi magnetresonanstomografi, eller MRI, Magnetic Resonance Imaging, for å se på hjernene deres over tid. Og så har vi en rekke tester på kognisjon, som ble sagt her, nemlig hukommelse, resonering, oppmerksomhet osv. Da kan vi se, her har vi to MR-bilder. En 33-åring her, skal vi se om jeg får opp den pekeren her. Om det funker, skal vi se. Ja. En som er 33 og en som er 74. Og begge er friske og velfungerende. Men så er det noen aldersforskjeller som er synlige for det blotte øyet. Og det er sånn at hos eldre så er da hjerneventriklene, disse væskefylte hulrommene i hjernen, noe større. Det er noe videre furre i hjernebarken. Og det er også en del andre forskjeller som kan være. Men når vi da ønsker å se på dette her i forhold til kognisjon, så må vi kvantifisere disse forskjellene og endringene. Og da kan vi for eksempel måle tykkelsen på hjernebarken. Vi kan måle volym av hvitsubstans eller hippocampus, som er en struktur som er viktig for hukommelse, som ligger i tinningloppen her. Eller vi kan måle trekk ved hjernens hvitsubstans, altså nerveforbindelser, isolerte nerveforbindelser, mikrostrukturelle trekk som kan si noe om integriteten, kaller vi diffusjonsvekt. Og da skal vi se hva er det som skjer da med disse her 1000 personene våre. Her har jeg med meg de 1000. Og hvis det er noen her som er med hos oss, men jeg bare takk for deltakelsen, så kan dere prøve å gjette nå hvilken prikk det er. Hver prikk er en person. Og her har vi alder på x-aksen, og så har vi hvitsubstansvolum. Altså jeg sa det jeg hadde med hjernens isolerte forbindelser på y-aksen. Og så i tillegg så har jeg med meg scorer på resonering. Og det vi kan se da, er at tydeligvis så er det noen aldersforløp her. Jo, vi har da, for hvitsubstans så ser det ut som at den øker tidlig i livet, fra 8 år og opp igjennom ung voksen alder, også godt utover i voksen alder, så er det tilsynelatende en reduksjon senere i livet. Samme for resonering, vi ser at man blir bedre og bedre på det, til i hvert fall godt ut i ung voksen alder, og tilsynelatende senere noe dårligere. Så dette er jo aldersforløp, men like slående for dere tror jeg de store individuelle forskjellene innen en aldersgruppe er. Hvis vi ser på hvitsubstans, så er det en 80-åring som har et lavt volum, men en annen har jo oversnitt for de unge voksne. Samme for resonering, noen skårer lavt, men andre skårer like bra som de beste unge voksne. Og dette her er det som gjør at jeg forsker. Jeg blir veldig, veldig, veldig nysgjerrig. Hva er det dette skyldes, og kan vi selv påvirke det? Hva er det som har skjedd? Er det sånn at han her nede alltid ikke har vært så veldig god på resonering? Eller var han en gang der oppe, og så var det noe som skjedde, så kan det gå ned? Samme med den her som greier seg så innmari bra. Hva er det som den har gjort i løpet av livet for å være der? Og det er klart at nå trenger jeg en tidsmaskin. Man tenker at jeg har fått noen vrangforestillinger av å vokse opp på 80-tallet. Alle kjenner Brødrene Dahl og Michael J. Fox. Dette er gode minner. Men heldigvis i Norge og i Skandinavia så vil jeg si at til en viss grad så har vi noen tidsmaskiner. Vi har registrene våre. Vi kan få en god del informasjon om personer.
fra ulike tidspunkter med deres samtykke. Og vi kan også spørre dem om ulike forhold bakover i tiden. Og så er det sånn da at jeg får ofte en del spørsmål om hjernen gjennom livet og hva som skjer. Og dette her er noen av de som jeg oftest får. Folk spør meg, når er vi fullt utviklet? Når er det? Hvilken alder? Og når er det aldring begynner? Hvilken innflytelse har alder på hjerne og kognisjon? Og hva er det viktig å passe på når vi blir eldre? Kanskje har noen av dere stilt de spørsmålene. Da blir det veldig skuffende at jeg greier ikke å svare på noen av dem. Men jeg synes ikke det er så farlig, for jeg mener det er feil spørsmål. Det er lett for meg å si, siden jeg ikke kan svare på dem. Men jeg tenker at når det gjelder utvikling, altså positive prosesser, kan foregå samtidig som generative prosesser i hjernen vår. Vi kan sannsynligvis ikke pinpointe en alder. Da, derfra, så går det nedover. Eller dit, så går det bare oppover. Dette er prosesser som vi har på samme tid, og det er positive innflytelser oppe i høy alder, samtidig som det er negative innflytelser, også i ganske ung alder. Og alder i seg selv, tenker jeg, at er ikke det som påvirker hjerne- og kognisjonen. Alder, det er hvor mange ganger du har sirklet rundt sola. Det som heller betyr noe er hva du gjør mens du sirkler rundt, hva som skjer med deg. Og det her som vi skal passe på, det skal vi ikke passe på når vi blir eldre. Det er ting vi må passe på hele livet. Og for å ta et eksempel i vår gruppe, så som sagt, vi følger personer over tid med gjentatte MR-scans. Og da er det sånn at når vi blir eldre, så blir hjernebarken vårt tynnere. Og så har vi spurt folk hos oss da, hvor fysisk aktive det er. Og så har vi funnet ut at de som sier de er veldig fysisk aktive, de har mindre tynning av hjernebarken her i pannelappene over en periode på 3,5 år. Og det er noen som sier at ja, når vi blir eldre, da er det veldig viktig å jogge mer. Men det sier ikke jeg ut fra det her. Jeg synes overhovedet ikke vi kan si det. Fordi de som sier at de er veldig fysisk aktive nå, det kan godt være at det er de samme som var veldig fysisk aktive da de var små. Kanskje det er det som er viktig for at hjernebarken ikke skal bli tynnere. Eller det kan være at de har vært fysisk aktive hele livet, og at det er det som er viktig. Så sånn, kort fortalt trenger vi et livsløpsperspektiv på det her. Og inntil ganske nylig så var det sånn at studier som undersøkte risikofaktorer som var modifiserbare, hva gjaldt hjernehelse, de startet typisk på sånn rundt 60 år. Altså når det gjaldt aldersforandringer og sykdommer som typisk kommer i eldre år. Men nå, i fjor sommer, synes jeg var veldig positivt, da kom det en rapport fra The Lancet Commission on Dementia, som sier at nå har de greid å inkorporere ulike risikofaktorer fra ulike stadier av livet, så de har en livsløpsmodell for risiko. Og mener da at ved det her så kunne potensielt en tredjedel av demenstilfeller være forhindrbare. Og noen av disse risikofaktorene er for eksempel lav utdannelse og slike ting som kommer tidligere i livet. Det man har begynt å innse er at risikofaktorer for skjevutvikling er også risikofaktorer for lav kognitiv funksjon og sykdom i aldring. Om ikke annet, så fordi hvis du starter ut veldig dårlig, så vil du fortere falle under en funksjonell terskel når det kommer negative endringer etter hvert med tiden. Så på den måten så sier jeg at aldring starter i mors liv. Heldigvis så er det sånn at det er veldig lite evidens for at vi er programmert til å falle fra hverandre. Vi er programmert til å overleve. Og det er ikke sånn at vi har et program at der begynner vi å degenerere. Og heller så er det sånn at det er veldig store individuelle forskjeller, og det er flere variabler som kan ha innflytelse på de her. Og det vi ser er at de variablene som kan ha innflytelse, de vil være til stede gjennom hele livsløpet. Det er ikke noen grunn til å søke etter dem bare i eldre år. Faktisk så mener jeg at vi heller må ha fokus også på veldig tidlig i livet. Og grunnen til det er at når vi studerer hjernen i eldre år, så studerer vi et system som nådde mer enn 90% av sitt maksvolum før skolealder. Hjerneutvikling er prioritert så veldig tidlig i livet, så opphavet til sentralnervesystemet det dannes svært tidlig i fosterlivet i løpet av de første ukene av svangerskapet. Så dannes nevralrøret, som da blir hjerne og ryggmarg. Og i det vi blir født, så har vi nesten alle de
nevronene, altså hjernecellene, som vi kommer til å ha noen gang. Og vi ser denne tidlige prioriteringen. I det her vi vet, babyer, de er så søte fordi de har så veldig store hoder i forhold til kroppen. Så når vi blir født, så veier hjernen kanskje 370 gram og utgjør typisk mer enn 10% av kroppsvekten. Senere i voksen alder, 1,5 kilo, langt mindre prosentandel. Kommer han på hvem du er, men uansett. Så veldig tidlig prioritert. Og videre så ser vi også at det er en kraftig hjernevekst i spedbarnsalder. I løpet av første leveåret så mer enn dobler hjernens vekt, kanskje nesten tripler vekten. Og da er det også dessverre sånn at når det gjelder risikofaktorer på det stadiet i svangerskapet, så kan man ved uheldige forhold som for dårlig eller for lite næring, oksygen, rusmidler, medikamenter som kan ha skadelig effekt, kan man få skader som kan være veldig vanskelig å reparere senere, fordi det er da hjernen dannes. Og i vår gruppe så har vi studert barn som har vært utsatt for opioider og ulike rusmidler og medikamenter i mors liv, relativt til kontroller uten risiko. Og da finner vi at gjennomgående så er det nevroanatomiske forskjeller i form av mindre hjernevolumer hos disse barna som da har vært eksponert for det her. Og også forskjeller i nervebanene i hjernen hos barn som har vært eksponert for metadon. Dette var da i en gruppe som vi studerte i samarbeid med folk fra New Zealand. Så er det sånn at noen kunne si, ja vel, vi vet ikke hva dette skyldes. Og det vet jeg ikke. Det er mange ulike risikofaktorer som henger sammen. Og noen har lurt på, kanskje det kunne være genetiske forhold forbundet med det her med risiko for å utvikle en rusavhengighet hos foreldre. Det kunne være, men når vi har vært så heldige at vi har fått lov til å studere barn som er født av mødre som har vært til avrusning i et institusjonsprogram, så har vi ikke funnet noen tegn til disse forskjellene lenger. Så jeg tenker at det ikke er det. Det som også har vært der, er at da har disse barna heller ikke hatt lavere fødselsvekt. Fordi typisk en god del grupper som har en risiko for skjevutvikling, de kan også ha lavere fødselsvekt. Så fødselsvekt i seg selv tenker vi at kan være viktig. Og da valgte vi å studere også normalvariasjonen i fødselsvekt. Og det gjorde vi i en stor amerikansk studie som heter Pediatric Imaging and Neurocognitive Genetic Study i USA. Jeg tror det var 628 barn og unge voksne mellom 3 og 21 år. Og da så vi på forholdet mellom fødselsvekt og hjernebarksareal, altså utstrekningen av hjernens overflate. Og vi fant at det var en positiv relasjon over store områder som dere ser her i rødt og gult. Det var også slik at høyere fødselsvekt var relatert til høyere volym av subkortikale strukturer, sånn som kaudate her. Så dette er moderate relasjoner, men de er til stede. Og det jeg synes er interessant, hvis man ser på disse områdene hvor fødselsvekt er relatert til hjernebarksareal, så overlapper de veldig med områder hvor vi vet at helse og kognisjon hos friske er relatert til kortikale trekk i voksen alder, men også relatert til aldersforskjeller senere i livet og typiske aldersforbundne sykdommer som mild kognitiv svikt og Alzheimers demens. Man vet fra epidemiologiske studier at faktorer tidlig i livet har en sammenheng med kognisjonen senere. I Helsinki Birth Cohort-studien så fant de at til og med en sen for tidlig fødsel, altså sen prematurfødsel, var forbundet med en økt risiko for nevrokognitiv svikt i høy voksen alder. Og i Sverige så har man sett på sesjonsdata hvor det å ha både lav kardiovaskulær helse eller form og lav kognitiv score ved 18 års alder, det var forbundet med en 7 ganger forhøyet risiko for tidlig demens og en 8 ganger forhøyet risiko for mild kognitiv svikt ved 60 års alder. Og vi vet at kognisjon tidlig er en av de aller beste prediktorene for kognisjon sent i livet. The Lothian Birth Cohort, det er 2 kohorter i Skottland som ble testet i 11-årsalderen. De var født i 1921 og 1936, og så ble de da testet, og så fant man ut at okay, de her skal vi invitere tilbake når de da var 70 og 90 år gamle. Og da fant de til å ta samme type evnetest.
Og da fant man at det var et veldig høyt samsvar mellom de to testene. Det var slik at 11-årsskåren forklarte om lag 50% av variasjonen i skåren ved 70 og 90 år. Og dette er ganske utrolig, for vi vet at det er enormt store aldersendringer i kognisjon, men det tyder på at det er en stabilitet i disse endringene. Og det vi da forsøkte å gjøre var å finne et type nevralt fundament for denne stabiliteten i kognitiv endring. Vi er så heldige at vi følger alle disse personene, så her hadde vi nesten 1000 personer med og mer enn 1600 scans. Og disse personene var da mellom 4 og 88 år. Vi har et samarbeid med Folkehelseinstituttet, og halvparten av disse var da rekruttert fra den norske mor-barn-studien. I snitt så var personene våre fulgt opp over 2,3 år, og vi så da på hjernebarksareal og generell kognitiv funksjon, som her kalles GCA på figuren min. Det første vi gjorde var at vi så på i dette barneutvalget mellom 4 og 12 år, så vi om generelle kognitiv funksjon hang sammen med hjernebarksareal. Og det gjorde det over store deler av hjernen, faktisk med over 60% av hjernen, som dere ser her i rødt. Og så, det neste vi gjorde da, var at vi tok hele livsløpsutvalget vårt fra 4 til 88 år, og så delte vi det i to, basert på om de var i høyere halvdel av kognitiv funksjon eller lavere halvdel. Så ekstraherte vi hjernebarksareal fra denne regionen, som da var viktig i forhold til kognitiv funksjon, og så relaterte vi det til alder. Og det vi fant da var at ja, det var jo en funksjon av alder, fordi hjernebarksareal øker først, og så blir det noe redusert senere. Da har vi alder på denne aksen, ikke sant? Og kortikal areal her. Og vi fant også at det var en effekt av generell kognitiv funksjonsnivå, sånn at de som hadde høyere funksjon hadde noe mer areal, det var da også forventet. Men det som var interessant var at det var ingen aldersinteraksjon her, slik at det var helt parallelle linjer for de som hadde høyere og da noe lavere kognitiv funksjon. Og for meg så betyr det at det du har tidlig, det har en gjennomgående effekt over hele livet. Og da er det spørsmålet, hvilke tidlige variabler er det som kan påvirke da det du har tidlig her av hjernebarksareal? Som jeg sa, så var disse rekruttert fra mor-barn-studien, den yngre delen av utvalget. Det som ikke er så lett å se er at det er sånne små forbindelser mellom prikkene. Vi har både kryssseksjonelle data, og så har vi lengdesnittsdata, så begge deler er i modellen. Det vi gjorde da var at vi valgte ut 6 variabler fra denne mor-barn-undersøkelsen som vi hadde. Og det var fødselsvekt, svangerskapslengde, Apgar-score, det er sånn vitale tegn hos nyfødte, og så var det foreldres utdannelse og inntekt, og hvorvidt foreldrene bodde sammen eller ikke. Vi tenkte det kunne være potensielle variabler å undersøke. Det vi fant var at fødselsvekt var relatert til hjernebarksareal i denne regionen, som vi da hadde forbundet med kognitiv funksjon. Det er en moderat sammenheng, men den var opprettholdt og signifikant, også når vi kontrollerte for foreldrenes høyde. Når vi ekskluderte barn som hadde svært lav fødselsvekt, eller ikke svært lav, men lav fødselsvekt under 2,5 kilo, så bare styrket dette forholdet seg, så det var ikke drevet av lav fødselsvekt. Av de andre variablene så var det kun foreldrenes utdannelse som var relatert til kognitivt funksjonsnivå. Igjen en moderat sammenheng, og noe vi da hadde forventet. Når man spør seg om disse effektene er genetisk medierte, vi fant at det var en veldig høy arvbarhet av kortikalt areal innen denne regionen, som vi relaterte til kognitiv funksjon, i en uavhengig tvillingsstudie. Men her kan det være både det tidlige miljøet og genetikken som virker sammen. Men vi er ikke ferdige med disse tidlige stadiene i livet. Jeg var tilbake til det spørsmålet jeg ikke kunne svare på. Hvordan alder påvirker kognisjon? Hvorfor sier jeg at jeg ikke kan svare på det? Her har jeg med meg 2 grupper, en i 20-årene og en i 70-årene, som vi har studert hos oss. Og det er hukommelse vi ser på. Og det er tydelig at det er store aldersforskjeller her. Alder forklarer faktisk over 40% av variasjonen i hukommelsesskårer. Ut fra dette så ser det ut som man mister ca. 2 ord i 10-året. Det er jo dramatisk. Men så tenkte vi at dette her skulle vi se litt nærmere på da, om det gikk an å påvirke. Så, vi valgte å fokusere på hukommelse her, fordi hukommelse, det er jo aldersforskjeller, som jeg sa, og noen studier viser at over halvparten av de over 60 år rapporterer hukommelsesproblemer. Den gode nyheten er jo at det er trenbart, det her med hukommelse. Man vet at det er størst effekt hos yngre,
men også eldre viser en markant treningseffekt, typisk. Så det sånn, her har jeg med meg litt statistikk fra noe som World Memory Statistics. Det mange som driver med hukommelsesport. Og en veldig populær øvelse, det hvor mange ord kan du lære deg i rekkefølge på 15 minutter. Og da ser vi at Simon her, han lærte seg 300 ord, Johannes 290 og Boris 286. Hvis man spør disse hukommelsesmesterne om de født med spesielle evner, om de alltid har husket så godt og så videre, så vil mange av dem svare at nei, de har lært seg hukommelsesteknikker, og ofte så sier de at det dreier seg om en visualiseringsteknikk. Og en slik teknikk er LOCI eller LOCI-metoden, det kommer av lokalisasjon. Man lager seg en type mental reiserute, hvor man forestiller seg det man skal huske langs lokalisasjoner på ruten. Mange har hele hukommelsespalasser med lokalisasjoner, men jeg kan ikke vise det her, det bare en kort demonstrasjon. Det lønner seg å ta et sted, en reiserute, et sted du har kjent, for det ikke ruten som skal være utfordringen. Så jeg begynner på kontoret mitt, går jeg ut i fellesarealet på jobben, videre ut på kjøkkenet, og så ut i heisen. Og hvis jeg nå skal huske en handleliste, la oss si at jeg skal ha egg, melk, brød, sjokolade, da er det veldig viktig at jeg nå lager levende forestillinger, så eggene plasserer jeg på kontoret, ikke en fislete liten eggekartong, men når jeg kommer inn på kontoret, så knaser de eggeskall, det renner egg overalt, det plommer, det masse, det bare gris, ikke sant? Du må kjøre på. Og så melk i fellesarealet, det hever av kartonger, og det søl, og det strømmer overalt. Og så var det brød på kjøkkenet, jo nå har jeg stabler av brød, og det smuler, og i det hele tatt, i heisen, så kan jeg nå slikke sjokolade av veggen. Og nå kommer ikke jeg til å glemme at jeg skal ha egg, melk, brød og sjokolade. Det kommer ikke dere til heller. Så, dette funker. Og så kan du si, ja, men handleliste, hva er det? Det er ikke alt du trenger. Du trenger å kunne lære oss fakta, ja. Det kan man også gjøre med denne teknikken, men da blir det litt mer personlige assosiasjoner. Så som hvis jeg skal lære meg land i Latinamerika, og det begynner med Argentina, Bolivia, Brasil og Chile, så vil jeg for Argentina ta Eva på rompekontoret, ligge på sofaen, og så blir det Bolivar da, fra Donald, for Bolivia for meg, jeg er glad i Donald. Så var det Brasil, ja ok, nå blir det fotball på kjøkkenet. Og så har vi da Chile i heisen for Chile, skjønner? Så, hva skjedde da vi har gjort flere studier med disse typene teknikker hos oss, og så ser vi på hva som skjer. Og da viste det seg at nå forklarer ikke lenger alder kognisjon, når vi lot disse noen av 70-åringene gå gjennom disse teknikkene i 10 uker. Da er ikke alder lenger en signifikant prediktor, forklarer under 3% av variansen i hukommelse, og de har gått fra å miste 2 ord i 10-året til et halvt, kanskje mer tolererbart. Det er altså sånn at da har vi testet begge grupper på nytt, med nye tester, men det er bare de eldre som har fått det til å tjene. Og da er spørsmålet, hva skjer med hjernen? Kan vi endre hjernen ved å tenke annerledes på denne måten? Og her vil jeg gjerne si at jeg har hatt fantastisk flinke stipendiater på disse prosjektene. Andreas Engvig og Anne-Marie Glaster-Lange og Anne-Cecilie Skjølle-Bråten særlig har vært veldig aktive i det her. Og vi har da hatt flere grupper, både unge, middelaldrende og eldre, og også pasienter som opplever problemer, men ikke har en demensdiagnose. Det man ser hos disse pasientene er at de har også hatt bedring på disse hukommelsestestene. Dette er fra første til femte sesjon for 4 personer. Og vi ser hos disse friske, er denne fra, vi ser endringer i cortex også hos denne pasientgruppen, og hos de friske så vi endringer her, i form av tykkere cortex relativt til de som ikke trente, altså tykkere hjernebark, og også endringer i underliggende hvitsubstans i nerveforbindelsene, som tyder på en økt kvalitet der. Og det, så er det sånn dessverre at det er en del variasjon i hvor stort treningsutbytte folk har. Noen blir veldig, veldig, veldig mye bedre, andre blir ikke så mye bedre. Og vi fant ut at det er en relasjon mellom mengden endring i hjernen og hvor mye bedre du blir. Sånn, diffusjonen i hjernen, altså bevegelsen av vannmolekyler i snitt, den går opp med alder. Men vi fant at med trening så flatet dette ut, eller gikk litt ned igjen, og det var et forhold her mellom diffusjonsendringer og endringer i hukommelse. Så kan man tenke, ja, men da er jo dette en easy fix, men dessverre så er det ikke sånn.
Fordi når vi da hadde folk til å hvile seg og trene i ulike perioder, sånn som dere ser her, så er det sånn at under hvile så vil aldersforløpet for diffusjon i disse nerveforbindelsene gå slik. Det vil gå opp. Dette er i en eldre gruppe, de er i 70-årene. Og det gjør det i den første hvileperioden, så når de begynner å trene, så går det litt ned, så hviler de igjen. Oi, da går det litt opp. Og så trener de igjen, og da holder det seg på samme, eller går litt ned. Og så er det hvile igjen, og da er det en liten tendens til at dette går oppover igjen. Og det her tyder jo på at det er kanskje hele livsløpet, en hel levetid av aktivitet som teller. Så sånn oppsummert så vil jeg si at hjernekognisjon endrer seg kontinuerlig gjennom livet. Tidlige faktorer kan ha en effekt på hjernen din gjennom hele livet, men aspekter kan fortsatt påvirkes på alle aldre. Og jeg tenker et veldig viktig spørsmål nå er hvordan samspiller faktorer på ulike aldre. Men det vil jeg si tusen takk for meg. Og ikke minst takk til alle deltakerne våre på hele gruppen. Ja, tusen takk skal du ha. Dette var kjempespennende. Da skal vi ta noen minutter hvis det er noen spørsmål i salen. Så da går Isabella rundt med mikrofonen. Bare sleng dere på. Nå har dere sjansen til å stille spørsmål til en ekspert på området. Her har vi en rød kjole. Hei. Jeg har et spørsmål. Jeg vet ikke om det er kjempedumt eller ikke, men jeg bare slenger ut. At hvis man har et barn med hjerneskade, og da har da en forventning av at den kognitive helsen til det barnet ikke vil bli så bra, da, at det barnet ikke vil klare seg. Har man forsket på hvis man gir det forventningen at nei, dette barnet vil ikke klare seg? Altså, jeg vil da umiddelbart tenke at hvis man da sier til det barnet at nei, du vil ikke klare deg, du vil ikke, kan ikke satse på for eksempel å studere høyskole. Altså, jeg vil da tenke at da setter man automatisk en barriere for det barnet. Og da vil ikke det barnet kanskje klare å få frem sitt beste potensiale når man setter at ok, du ble født med en hjerneskade, da kan ikke du forvente noen ting på grunn av den hjerneskaden, så nei, da glemmer vi deg. Ja, det du sier der, det er veldig viktig, og det er jo gjort studier på akkurat det her med forventninger, og der hvor man faktisk har gjort eksperimenter, ikke nå i moderne tid, men hvor man har fortalt barns lærere at de er mer og mindre begavede. Og det ser man en veldig klar effekt på prestasjonene av. Så det er klart at forventninger har masse å si. Dette er et samspill med miljøet, og det vi også vet hva gjelder plasticitet og positive endringer, det jeg snakket om her, så må man ha noe å strekke seg etter. Ikke sånn at det blir sånn helt urealistisk, men litt opp. Skal vi ta ett spørsmål til før vi går videre? Er det en til? Ja, der har vi en dame der. Ja, du får mikrofonen bak deg. Jeg lurte på, har du gjort noen studier på om livsstilsfaktorer som virker på andre helseområder? Virker på hjernehelse? Nå har det jo vært veldig fokus på fysisk trening og kosthold og ikke veie for mye og sånn. Ja. På man, at det virker kanskje på hjernen også? At det går an å trene opp. Ja. Det gjør absolutt det. Jeg sparte noen godbiter, fordi Sana Suri her, hun skal snakke litt om akkurat de faktorene, nettopp med fysisk aktivitet og andre faktorer. Så vi delte oss litt, men vi har ikke gjort intervensjoner på det, men vi har sett på det også i våre utvalg, hvor vi har funnet at det er både kostholdsfaktorer som har noe å si for hjerneendringer,
Og vi har funnet, som jeg sa, fysisk aktivitet henger i hvert fall sammen med dette. Jeg vet at Sana skal snakke mer om det. Så vi delte oss litt. Ok, men da tusen takk, Kristine. And then, Sana, it's your turn. Thank you, everyone, for the opportunity to speak here today. My name is Sana Suri. I'm a neuroscientist at the University of Oxford, and I study how our genes and how our lifestyle interact to influence brain health and risk for developing dementia as we grow older. So today I'm going to talk specifically about the role of physical activity in the aging brain. And I want to start with one of my favorite statistics about the aging population. It's predicted that half of all the babies who've been born after the year 2000 in Western Europe will live to celebrate their 100th birthday. So to throw a question out to the audience, with a show of hands, how many people here want to live till they're 100 years old? Okay, great. About half the room. That's excellent. So, when we ask this question to school children, every hand shoots up instantly. And if I think about this question myself, I think I would raise my hand as well. I'm quite an optimist about the aging population. When we ask this question to older adults, often only about half of the people in the room will raise their hand. And once, no one raised their hand. And I think that the reason for this is that as we grow older, we become more mindful of the impact of age-associated illnesses on our brain health. And one of the most feared illnesses, particularly in Western Europe and in the UK, is dementia, particularly in people who are over 50 years old. Now, dementia is a broad term, and it describes a set of symptoms that can include loss of memory, difficulties or problems with language and communication, the ability to think or make decisions, and also experiencing changes in mood and behavior. And often these changes can start quite gradually, and then they build up and become severe enough to interfere with your ability to perform daily activities independently. Now, there are many causes of dementia: Parkinson's disease, Huntington's disease, vascular dementia. But the most common cause of dementia is Alzheimer's disease. And the prevalence of dementia and Alzheimer's disease is set to rise. And this is a statistic from the UK. This year alone, about 250,000 people will develop dementia. That's one person every 3 seconds. Now, that's quite a sobering statistic, but it is important to remember that dementia is not an inevitable consequence of aging. And there are things that we all can do to reduce our risk of developing dementia in the future. About a third of dementia cases worldwide can be attributed to potentially modifiable risk factors. And by that, I mean risk factors that we can alter or manage or monitor in order to reduce our risk of developing dementia later on. And we can do this across the lifespan through different stages. So in early life, low education is considered a strong risk factor for developing dementia. Particularly, no secondary school education is thought to make people more vulnerable to cognitive decline when they're older. As we enter midlife, factors like hearing loss, hypertension or high blood pressure, and obesity become quite important considerations. When we're older, post-retirement, risk factors, things like lifestyle changes or health conditions like smoking, social isolation, diabetes, depression, and physical inactivity can increase our risk of developing dementia. Now, not everyone can make lifestyle changes, and not everyone who does make lifestyle changes may see benefits. And no single risk factor here can cause dementia, but together, they do increase our risk of developing it in the future. So a key challenge that we face today is maximizing the health of older adults, so that we're not just living long lives, but we're living well as well.
with a good quality of life. And one of the factors that I want to focus on today as being quite an important part of leading an enjoyable life and aging healthily is physical activity. Now, we all know physical activity is good for us, right? We know that it's good for our bones, it's good for our muscles, it reduces the risk of falls and fall-related injuries by improving our mobility. There's a lot of evidence to say that physical activity is good for your heart and your cardiovascular health, so people who keep active are less likely to develop strokes, heart disease, diabetes, hypertension. There's growing evidence that physical activity also reduces your risk of developing certain cancers, bladder cancer, renal cancer, breast cancer, and so on. Keeping active helps you to sleep better at night, and now there's a lot of evidence to show that physical activity is not just good for your body, but it's also good for your brain. And it can reduce your risk of developing depression and anxiety and can also help alleviate symptoms. Now, you may notice the benefits of physical activity almost instantly. You may go to a Zumba class and come back feeling in a better mood. For some people, it may take weeks or months to start seeing beneficial effects. For others, there may not be any beneficial effects at all. For example, keeping physically active doesn't mean that you're not going to get depression or you're not going to develop cancer, but it does lower your chances of developing these illnesses. More recently, there's been a lot of interest in the link between physical activity and cognition or memory, so the ability to think, learn, and remember. I'm going to show you two headlines that appeared in a newspaper in the UK this year alone, so within a few months of each other, in the same newspaper. So the first headline says, "Stay fit to blitz Alzheimer's disease. Women who stay fit in middle age are 88% less likely to develop dementia." The second headline says, "Gym fail. Exercise doesn't slow down dementia and might even speed it up. Experts warn." So they're quite different headlines. In the same year, in the same newspaper, can be quite confusing as a reader. Now, if you're looking at these headlines, what are some questions that you might ask to help you understand these researchers, the research behind the headlines? Does anyone have any questions that come to mind when you read these headlines to help you understand what they actually mean? Shout out an answer if you have one. Sorry? Okay. What type of physical activities? Excellent. So you might want to know how the studies differ in the types of physical activities that they looked at, or how they measured physical activity. Different studies do this differently. Some do this by asking questionnaires. Some do this by monitoring activity, by wearing activity watches. Some can do this by putting a fitness test in, like test how well you cycle on this cycling machine or how well you run on the treadmill. And all these things can tell you different things, different results. Any other suggestions that you might want to know about these studies? Okay, I'll help you along. So some of the things that I would like to know is, who was the study conducted in? First of all, was it conducted in humans or was it conducted in animal models of health or disease? The first study, was it only conducted in women or did they only find the result in women? The second study, did they conduct the study only in people who are living with dementia, or did they also look at people in earlier stages of dementia or before dementia? How do they measure physical activity? Someone already covered that. When in the lifespan did they measure physical activity? As I said, the effects can change as you age. Did they look at people when they were young, in their middle age? And how long did they test this activity for? Did they only test the effect of one bout of exercise, or did they look at the effects of a lifetime of keeping physically active? And the most important question, I think, is how many times has this result been reported before? As a reader, would you be more confident if you have seen this result one time or 10 times? As an editor, would you be more motivated to report this result if it's the first novel finding or if it's the 10th time that a result has been shown? So always, I would say, when you see conflicting headlines, question the research, question the methods, question the reporting of the research, and don't give up hope. Don't be disillusioned by conflicting headlines, because this is a normal part of the research process. Differing studies, they feed into each other and they inform future research as well. So these are results from two studies.
When we want to get a bigger picture, we generally turn to literature reviews. And these are summaries of all the available data from many different studies. The results of the latest reviews say that physical activity may be an effective preventative strategy. So there is very strong evidence to say that physical activity reduces your risk of developing mild cognitive impairment or dementia. There is some moderate to mixed evidence to say that physical activity actually improves cognition in people who already have dementia. And there is some evidence to say that physical activity improves activities of daily living, or ADLs, such as the ability to wash or dress. Now, how does physical activity affect the brain? What's the link? Well, one way in which it could be doing this is through affecting the health of the heart. And there's a lot of research which shows that what's good for the heart may be good for the brain. And the same risk factors that increase your chances of developing heart disease, like hypertension, obesity, smoking, diabetes, or high cholesterol, also increase your chances of developing dementia. And one of the reasons for this is that the brain is a really hungry organ. It's the hungriest organ in the body. But unlike other organs in the body, it doesn't have its own energy reserves. And so it relies on a continuous and regular supply of blood through the circulation. And blood carries energy to the brain in the form of oxygen and sugar. So the brain needs a really good balance between demand for energy and supply of that energy through the blood flow. Now, we know that as we get older, the blood flow to the brain decreases. But this decrease in blood flow is actually more pronounced in people with dementia. So in a study that I conducted in Oxford, in the Oxford part of the Life Brain Project, this is a study that was done in about 100 people from the UK. They've been followed up for 30 years. So we looked at cardiovascular health across 30 years in their lifespan. And then at the end of the study, we then looked at their brain health. And what we found was that people with poor cardiovascular health, so high vascular risk for dementia, in midlife, so when they were in their 40s, had low blood flow to the brain when they were older, about 20 years later. And what you're seeing here are five sections of the brain. So that one there is from about the bottom of the brain. That one there is the top of the brain. And you're looking at it from the top view. And all the regions that are shown in yellow are the parts of the brain where there was low blood flow in people with poor cardiovascular health in midlife. And studies like this help you kind of understand the importance of a lifespan approach in monitoring your cardiovascular health, and that's a key theme of the Life Brain Project. So monitoring cardiovascular health in midlife can be an important part of maintaining a healthy brain as you get older. So this can be through eating a healthy diet and balanced diet, or if you have concerns about your cardiovascular health, then talking to your GP or clinician about ways to monitor this medically. Or through lifestyle changes like avoiding smoking or engaging in more physical activity. And coming back to physical activity, how much should we be doing? How much physical activity should we be doing to see health benefits? Well, luckily there are guidelines to guide us on this. And these guidelines are the same whether you're in your 20s or whether you're in your 60s, it's the same amount. And these guidelines are based on not just the effects of physical activity on brain health, but also on cardiovascular health, on a risk for cancer and muscle health, skeleton health, and so on. Now, how many people here, again through show of hands, feel like they're getting enough physical activity to see health benefits? This is excellent. It's over half the room has raised their hand. Brilliant. How many minutes per week would you say we need in order to see health benefits? How many minutes per week of exercise? Shout out a number. 30? How many people say higher than 30 through show of hands? Okay, almost the entire room. 50? How many people higher than 50? Starting to feel like an auction now, but okay. okay, so about 50, 60. The guidelines say that we need 150 minutes per week of moderate intensity exercise to see health benefits. So moderate intensity exercise is any form of exercise that gets your heart rate up and that you can do while still maintaining a conversation. So for example, brisk walking or cycling on flat land.
If you're doing vigorous intensity exercises or high intensity exercises, like running or high intensity swimming, then that's about half. You have to do about 75 minutes per week. In addition to this, the guidelines also recommend doing strength training exercises twice a week. Now, that doesn't only mean bodybuilding or weightlifting. It can also mean carrying heavy groceries or gardening. For older adults over 60, the guidelines recommend an additional twice a week of flexibility exercises to improve your mobility and to reduce risk of falls and fall-related injuries. So that can be yoga and so on. Now, how many people feel like they're getting to meeting the guidelines for getting health benefits? Okay, about a third of the room now. So a few people. What about types of physical activity? Now, unfortunately, in this area, the research hasn't been very detailed. A lot of the research looks at activity that increases your aerobic fitness, so increases your heart rate, and often these studies are conducted in controlled research environments where we're just looking at, you know, the effects on a cycling machine or a treadmill, like I said. But I want to show you a short video. There's no sound to the video, but I think that should be okay. And a video to show you kind of the range of activities that older adults can engage in to keep them healthy. And this is a video from the Age of Champions documentary about the Senior Olympics. Let's just see if it works. It can get quite violent. So this is just to show you that there are different ways in which we can keep physically active across the lifespan. And it doesn't only have to be sports, going to the gym, or running a marathon. It can be a variety of activities like going to a dance class or walking regularly with friends or family. The most important thing, really, is to do something that you enjoy and that you can do regularly as part of your normal routine. So this is physical activity in healthy older adults. What about the type of physical activity in people who are living with dementia? Do you think activities like that would be very suitable? No. Okay. Well, I'm going to tell you a story about two women who are living with dementia, and they're very close friends. One day, one of them called her friend and said, "Do you want to go whitewater rafting? I've never done this before." And so her friend said, "Sure, let's go." So the two of them got in touch with a charity in the UK called Dementia Adventure. And Dementia Adventure, they organize supported holidays for people who are living with dementia, but also their caregivers. So Dementia Adventure went to a local whitewater rafting company and gave them a training session. And this is a video from their holiday. And that, in the video, is the two women who have dementia, support staff from Dementia Adventure, and support staff from the whitewater rafting company. So they made it. This is a video from a holiday where they, in addition to adventure sports, they also engaged in activities like walking on the beach, doing yoga, and so on. Now, I want to stress here that whitewater rafting may not be suitable for everyone with dementia. And there are a range of other types of activities that could get people involved and engaged. So particularly seated exercises. In the UK, there's a charity called British Gymnastics Foundation. And they have a program called Love to Move. And this is a program that develops activities that are dedicated for people with dementia. And I can show you an example of one of the activities that they do. Feel free to try along if you want. It's a seated one, so you can do it as you are. So you raise your hands up to the top. Careful that you don't poke the eye out of the neighbor on the other side. Right, so you move them down, and then with one hand you form a triangle, and the other hand you're doing straight up and down movement. It's a bit challenging, isn't it? Right? So these are the kinds of activities. go home and practice.
So these are the kinds of activities that we would encourage in people living with dementia and older adults, because this activity, it kind of improves coordination. So the left side of the brain's controlling movement in the right side of the body, right side of the brain controlling movement in the left side, and these activities help create a crosstalk between the two sides of the brain. And actually, Love to Move have an excellent YouTube video. It's very short, 3 minutes. I would encourage you all to watch it. It tells you, it shows you how these exercises are conducted, in peer groups, often set to music, with friends, and it's really fun. It gets people engaged. And there are genuine benefits from this. So one person who engaged in this activity was able to improve her dexterity to the point where she could start eating independently again. So as I said, there's a range of ways to be active. It is possible to make a difference. It's possible to start now. You can make a pledge that you will take the stairs and not the elevator. You can encourage a friend to start exercising. You can volunteer with local organizations like Dementia Charity, Dementia Adventure, or equivalents of those here in Oslo. You can make a pledge to be more aware of the research in this area and also to engage in local community events to spread awareness about research in this field as well. So with that, I just want to say thank you to everyone on the LifeBrain Project, Christine, Isabel, and Barbara, for giving me the opportunity to speak here today. And thank you to my colleague, Claire Sexton, who leads this workshop. And to everyone here, it's really heartening to see so much interest in brain health. So thank you for your time. Thanks a lot, Sanna. Now I would like to invite Christine and Sanna to take their seats on stage. We have from 5 to 10 minutes for questions, so please go ahead. Aud is going around with the mic. Ask any question in English or in Norwegian, we can translate. Go ahead. Here is one. So I was wondering, in the study for cognitive decline, if people that scored lower in later in life, that you guys did a retrograde study in their history, if they had any form of traumatic head injuries that changed their cognition? So you were referring to my figure with the 1,000 bats, yeah. So actually this is work in progress. We are currently gathering a lot of this information. As for traumatic brain injury, if it was very severe, that person would probably not be in our studies. But of course, because to begin with, we did exclude some of that, like the most severe damage would not be in there. But we are currently searching for these factors, these early life factors. And the reason why I mentioned birth weight was that we do believe that even factors before you're born can have an effect as to where you end up. And that was just a case example. As for head injuries, I think we need more population representative examples than we probably currently have. I don't have the answer to that, no. But certainly my figure as with regard to this lack of age interaction points to early life factors being part of true life also, yes. Mm-hmm. Hi, do you see any of the same benefits or impacts on physical activity on children with special needs, with cognitive impairments, young children, say below 5? So that's a really interesting question. I'm not sure. I think there must be. Intuitively, I would say yes. My research hasn't been in young children, so I would be very happy to look that up and follow up on that, but I'm not sure I have the right. Christine, do you know about physical activity in young? I do know that they have been researching this in relation to children with cancer, right, in relation to physical activity. Possibly one of the mechanisms can be increased neurogenesis. Mm. Now, increases in neurogenesis currently is under debate, right? But I know
that there are efforts, and as far as I recall, there have also been some positive results. But I do not, and it's not my area of expertise either. But I think this is a very interesting field and potentially very valuable. Ja, da har vi en som har hatt spørsmål før her. Dere kan stille spørsmål både på norsk og engelsk. Er det noen andre som vil stille spørsmål? Ja, vel, da lar vi den gå tilbake. I just have a comment on the early question because I am in the disabled community here in Norway, and we have an other persons that I know of. It's really clear if you can exercise with a disability and then brain trauma. It's very positive. In example, it reduces the spasm and cramps if you have CP, for example. It's because your muscles get stronger. So, of course, I'm not a scientist. This is not research, but I just speak from experience and what I have seen and discussed with other young disabled persons and what I have experienced. Thank you. Any other questions or comments? In the study of with brain and cognition and functionality in the brain, do you guys utilize other instruments like video nystagmography or something like that to see cognitive areas in the brain more specifically than like say MRI images and stuff like that? So which method? Sorry, I didn't hear. Video nystagmography. No, we don't. But we have a multiple. We have used, for instance, electrophysiology to tap into the brain's activity online. We are doing that in this study, and we have multiple MRI modalities also, so we can also look at functional changes in which part of the brain you use during different tasks. And this is also very interesting. Whether people at different ages use different areas of their brain for the same task. That is a big area of research currently. We're broadening the methods, but I hope not to include more than the number of participants. Okay, it's sunny outside, so I suggest that we close this meeting. It's been really a pleasure for us in LifeBrain and at the Hjernerådet, the Norwegian Brain Council, to organize this meeting. I hope it was a source of inspiration for all of you to take care of your brain and to learn more about brain health.